Jeg heter Pauline Klosta, er personlig trener og studerer ergoterapi. Jeg begynte som PT fordi jeg hadde lyst til å lære andre å like å trene, og også tilpasse treninga til den enkelte. Når det kommer til personlig trening, mener jeg det er viktig å rette fokuset bort fra kropp og utseende, og mot kundens progresjon og prestasjon i stedet. Jeg anbefaler kundene mine å finne ut av hva som er viktig for dem, og hvorfor. Slik at treningen holdes lysbetont og motiverende over tid.